Å være sliten og nedfor er ikke et tegn på svakhet. Mer sannsynlig har du vært sterk alt for lenge. Jeg vil spørre deg om du burde være flinkere til å gi deg selv litt mer nåde, framfor å være skuffet på deg selv. Den første gangen jeg ble utfordret på om å se et litt for optimistisk syn på menneskets gjennomføringskraft, var i klasserommet på Høgskolen for ledelse og teologi. Vi hadde om tema selvledelse og studerte en av de mest leste selvhjelpsbøkene som finnes, Seven Habits of Highly Effective People. I alle hovedsak tar den for seg nesten det alle selvhjelpsbøker sier i dag. Bare du setter deg et tydelig mål, planlegger og strukturerer deg for å nå disse, og til slutt utøver den riktige innsatsen ved å pushe viljen din så masse du klarer, så er det ingenting du ikke kan få til. Dette her er jo gode allmenne råd for deg som ønsker å nå et mål i livet. Men, og et stort men, en svakhet i disse prinsippene som jeg vil påpeke er at det ikke medberegner vår menneskelige svakhet. Der er liksom ikke nok minuser i regnskapet, der er plusser hele veien, og det stemmer jo ikke overens med livets regnskap. Bibelen har et språk for dette som den kaller vår syndige natur, vår menneskelige svakhet, skaden på viljen. Og Paulus han sier i Bibelen, det jeg vil gjør jeg ikke, og det jeg avskyr det gjør jeg. Så er det i virkeligheten ikke jeg som gjør det, men synden som bor i meg. Paulus sitt poeng er ikke å gjøre en ansvarsforskrivelse, men å forstå hvorfor ikke alltid får det til. Bibelen oppmuntrer deg til å gi deg selv litt mer nåde, fordi Gud har gitt deg nåde for alle dine feil i Jesus Kristus.